Nei, vi er i Danmark. Vi er i Haderslev. Vi kjører VM-løypa 2022. VM-maraton. Her er det skikkelig kul single track. Og jeg har med pappa her. Og her kommer det noen. Hei! Hallo. Da er det bare å følge etter. Ja, bare å følge på. Da er det papsen. Yes. Det er jo skikkelig morsom løype da. Du angrer deg for du ikke sykler selv. Ja. Det er helt riktig. Det er ikke for sent da. Du får melde deg på etterpå. Du sto at du skulle gå nedover. Kanskje det er oppover bakken i stedet for ned. Det er jo bare sånn her hele løypa, kanskje. Det er noen bak oss. Skal vi slippe forbi, eller? Hei! Hei, Flan!
ut av treet. Nei da. Shit, det var ikke det her da. Så blinker det sol imot deg. Nei, shortcut. Det er rart det går så mye nedover. Jeg tror det er for det er så lite høydeforskjell. Yeah.